Italia havnet på 37,50 sammenlagt, mot altså Kinas 39,20, et meget stort sprang. Men nå i midlertid Finland, det eneste nordiske laget som representert I finalen. Og Bente Bjarnes, kan du trekke en parallell mellom den norske troppen og den finske, ganske kort før vi nå kommer I gang? Ja, Finland har gjort en utmerket innsats her nede ved å komme til finalen I programmet med ring og ball. Vi må bare ta oss hatten for det. Norge havnet på 12. Plass sammenlagt med de to disiplinene, og det vi meget fornøyd med, fordi vi har ikke noe mer treningstid enn det vi hadde ett program, og det stilles nå mye, mye større krav til troppene. Finland har søkt hjelp hos russerne. Vi har vært på treningsleir I Russland I 4 uker I sommer, og så klart hentet inspirasjon og mye ideer til programmene sine der. Ja, hva synes du, Bente? Jeg synes det var en meget bra innsats av Finland. De hadde en bitte liten klipp, men de tok den fort inn igjen. De gjorde absolutt et godt inntrykk. Skal vi tro at de kan avansere fra 8. til 7. Du sier å ta igjen Italia? Ja, det tror jeg nok de klarer, I og med at Italia var uheldig og hadde ganske store trekk.